Biologisk mangfold livsviktig for menneskelige og samfunnsmessige behov, og også for økonomisk utvikling. De nordiske landene deler av en mangfoldig region med millioner av levende organismer som arbeider sammen i sine forskjellige nettverk. Hvert enkelt av de nordiske landene har sine egne distinkte økosystemer som spenner over alt fra vulkaner og isbreer, skoger, fjell og vidder, innsjøer, elver, våtmarker og klipper, til lange kystlinjer og store havområder. Med storslått natur følger stort ansvar. Derfor har Nordisk ministerråd satt seg ambisiøse mål om å bli den mest bærekraftige og integrerte regionen i verden innen 2030. Dette betyr beskyttelse og vern av miljøet og det biologiske mangfoldet i generasjoner fremover. Finn ut mer om Nordisk ministerråds arbeid med å verne biologisk mangfold, redusere fragmentering og å fremme bærekraftig bruk av natur og kulturlandskap på norden.org/NBM.